Han mener han overtok et forskningspolitisk konkursbo, og at skjeletter har ramlet ut av skapet etter Solberg-regjeringen. Forsknings- og høyere utdanningsminister Ola Borten Moe er med i Politisk kvarter. Han er på vei til studieåpning på Nesna, og han og Høyres Henrik Asheim har ulik fortelling om pengebruken, både i Forskningsrådet i Oslo og på lærerutdanninga på Helgelandskysten. Vi starter Politisk kvarter med forskningsdebatten, for det har vært ytret mye og hardt mellom Borten Moe og forgjengerne i avisspalter og fagpresse på senvåren og nå i sommer. For å spole litt tilbake. Ola Borten Moe avsatte i vår det tidligere styret i Forskningsrådet. Grunngjevinga var økonomisk rot, mellom annet at det var planlagt for bruk av midler som det ikke var budsjettmessig dekning for. I sommer har det nye styret startet en spareprosess, mens en ekstern rapport har gått gjennom økonomistyringa. Forskningsminister Borten Moe ser ut til å være like sikker på behovet for opprydding nå som i vår, og han har gjentatt at han har arvet et forskningspolitisk konkursbo fra Høyre-regjeringa. Hva mener du med det, Ola Borten Moe? Beskrivelse av det som er den faktiske situasjonen i Forskningsrådet. Det er brukt alt for mye penger over alt for lang tid. Man har, for å si det på godt norsk, dratt kreditkortet. Og det betyr jo at selv om vi nå opprettholder å øke bevilgningene til Forskningsrådet, altså de årlige bevilgningene fra regjering og storting til Forskningsrådet, så vil jo aktiviteten måtte justeres ned for å betale for gammel moro, akkurat på samme vis som vi i vår egen privatøkonomi vil ha måttet ha spart inn for å betale gamle kreditkortregninger. Ok, men hvis du bruker dette kreditkortbildet, da kan vi jo diskutere om vi skal skylde på de som bruker kreditkortet, eller de som utsteder kreditkortet. Er det viktigste her Høyres økonomiske løyvinger, eller er det Forskningsrådet sin litt overivrige bruk av penger? Nei, det er jo begge deler, og det er noe flere rapporter underbygger ganske godt på det. DFØ, eller Direktoratet for økonomistyring, fra tidligere vinter, Riksrevisjons nye gjennomgang og revisjon av aktiviteten i Forskningsrådet, og for så vidt den siste rapporten fra KPMG, det er jo at økonomireglementet brytes, altså bevilgningsreglementet til Stortinget. Og det er jo i tillegg en underbygging av at her er det brukt penger som Stortinget ikke har bevilget, og som andre ord, Forskningsrådet har egentlig tiltatt seg den rollen som Stortinget har i det norske systemet som er bevilgende myndighet. Og så pekes det jo på dårlig kommunikasjon mellom forskningsråd og departement, mitt departement nå. Jeg skal ut påstå at Henrik Asheim visste dette her, og at den forrige regjeringen bevisst planla for at det skulle bli kinket å ta over. Det tror ikke jeg. Men det er jo på det rene at dette burde ha vært avdekt tidligere, og en praksis som burde ha vært stoppet langt før, rett og slett fordi at konsekvensene er så stor, og egentlig for en uskyldig tredjepart, nemlig norske forskere, universitet og institutt. Så da sier du egentlig at du tror at Henrik Asheim ikke visste helt hva som skjedde da? Jeg tror Henrik Asheim når han sier at dette visste ingenting om. Det endrer jo imidlertid ikke på det faktum at han var ansvarlig statsråd gjennom store deler av denne perioden, og definitivt frem til jeg tok over i fjor høst. God morgen, Henrik Asheim. God morgen. Høyre nestleder, tidligere forsknings- og høyere utdanningsminister for Høyre. Du burde sett at det ble brukt for mye penger av det som var løyvet til Forskningsrådet. Nei, altså, jeg har jo reagert på dette ordbruken med konkursbo og så videre. For det første fordi vi i regjering både laget langtidsplaner for forskning, vi løftet forskningsbevilgningen til over 1% av BNP stabilt, alt dette ga jo mer forutsigbarhet i forskningssektoren. Så er det helt riktig at man da i våren 2022 oppdaget at Forskningsrådet hadde lovet bort mer penger enn det de hadde. Dette var jo en gjennomgang som vi satte i gang. Faktisk så var det slik at vi hadde jo bala med disse, det som kalles for avsetninger, men det at Forskningsrådet får penger som etter hvert hopet seg opp, kom ikke i arbeid. Og det frustrerte ikke bare regjeringen, det frustrerte Stortinget også. Så man vedtok i flere runder å ta ned de avsetningene. Ok, så alt dette foregikk på en slik måte at vi varslet i statsbudsjettet for 2022, og det blir skrevet og bestemt før valget 2021, at her må man gjennomgå hvordan disse pengene brukes, og hvordan kan man sørge for også eventuelt en økt fleksibilitet
kapasitet for forskningsrådet for forskning. Det tar lang tid å finansiere, og det er noe som må planlegges for langsiktig. Og så da sier du egentlig at Borten Moes kritikk om at du burde sette dette før og rydde opp, den er helt irrelevant ennå. Du så dette. Altså, man skal være veldig forsiktig med å si at det er helt irrelevant når man har vært ansvarlig statsråd for et felt, men faktum er at jeg har jo også hatt tett dialog med forskningsrådet. De siste prognosene jeg fikk var i overkant av 2 milliarder kroner i pluss. Vi har spurt Borten Moe om dette når han ble klar over det. Han fikk beskjed om at i november valgte i orden, i mars hadde de fortsatt pluss, og i april gikk de minus. Og det betyr at her er det et eller annet som har blitt avdekket, og jeg tror det er mange ulike ting som har skjedd på en gang. Men det er klart, altså en ansvarlig statsråd er en ansvarlig statsråd, men her har det blitt gjort ting som ikke departementet har vært klar over. Borten Moe Asheim gjorde en jobb for å gjøre en gjennomgang av pengebruken i denne sektoren. Jeg tenker jo at vi er et viktig skritt lenger, når vi i hvert fall er enige om virkelighetsbeskrivelser av det som er nå-situasjonen i Forskningsrådet, nær sagt uavhengig av hvem sin skyld er. For det er jo også en ting som Høyre har kranglet på, som man har ment at det her har vært å ta for hardt i, at det ikke har vært behov for denne type oppryddingsprosesser som jeg har igangsatt, at det er bare å gi litt mer slakke og fleksibilitet, så vil nær sagt det her ordne seg av seg selv. Og hvis det nå er sånn at Høyre og Asheim deler den virkelighetsbeskrivelsen som jeg legger til grunn, nemlig at det er brukt alt for mye penger over tid, at man har trekt kreditkortet, og at det nå er en stor regning som må plukkes opp, så er jeg i hvert fall glad for at vi slipper å diskutere den siden av saken. Og det er for så vidt det viktigste, for jeg tror ikke at det er sånn at noen av oss blir hverken klokere, eller at vi kommer nærmere løsning med å diskutere hvem var det som visste hva når, og hvem sin skyld er egentlig det her. Styringen har i alle fulle fall vært for dårlig, og nå må vi egentlig konsentrere oss, tenker jeg, om å gjøre det her best mulig fremover, inkludert å få på plass gode styringssystem og et godt styre i Forskningsrådet, og det er jo er i full gang med. Men ok, la oss rette blikket litt fremover da, Borten Moe. Det nye styret som du har satt inn sier det må kuttes til forskning dersom en skal dekke inn tidligere budsjettkutt fra Solberg-regjeringen. Det betyr egentlig at du må dra opp pengebruken i budsjettet i høst om ikke forskningsprosjekt skal ryke. Gjør du det, eller må vi ned i aktivitet? Ja, det ble jo altså, nå ble det teknisk da, men ACM og den forrige regjeringen kutta jo i forskningsbevilgningene og gjennomført flere, det de kalte engangskutt på til sammen knapt 2 milliarder kroner. Likevel så ga man forskningsrådet beskjed om og hadde en analyse om at pengebruken skulle økes. Og det har jo selvsagt ført at du har et aktivitetsnivå som langt overstiger det bevilgningsnivået Stortinget har lagt til grunn. Det er Stortinget som bestemmer. Og det betyr jo selvsagt at det totale aktivitetsnivået må ned. Okay, så er jo spørsmålet det, hvor mye og på hvilken måte. Ned. Og det er jo det vi... Ja, selvsagt må det ned hvis du har et aktivitetsnivå som kanskje ligger 20-25% over det du har et bevilgningsnivå til, eller for å dra et nærliggende eksempel, hvis du bruker 25% mer penger enn det du faktisk tjener, så er det helt åpenbart at enten må du tjene mye mer penger på veldig kort tid, det kommer ikke til å skje, eller så er du nødt til å tilpasse forbruket ditt, det som er faktisk lønn, faktisk bevilgningsnivå. Det er jo det som nå kommer til å skje, okay, selvsagt. Takk. Vi skal ta fremover Asheim om et lite øyeblikk, men først dette. De regjering kutta i årene 2017-2021 og ga beskjed om fortsatt samme aktivitetsnivå. Ja, og nå dette blir teknisk, jeg er enig med statsrådene det, men ikke sant? Vi har jo i realiteten nesten doblet forskningsbevilgningene. Ja, men det er ikke så veldig teknisk. Dere tok ned budsjettet, det var knyttet blant annet til den effektiviseringsreformen dere, men dere ga ikke beskjed om at aktiviteten skulle ned. Men det er feil. Fordi det vi har gjort i budsjettene, det er hvert år å øke til over 1% av BNP, og vi har doblet bevilgning til forskning. Så er det andre at forskningsrådet har jo da også penger som hoper seg opp på en konto. Og det er helt naturlig at de har, fordi de skal jo forplikte seg mange år frem i tid. Men når det beløpet blir bare større og større for hvert eneste år, så påpekte Riksrevisjonen, Stortinget og regjeringen at slik kan det ikke være. Og da tok man ned igjen noen av de pengene som hadde hopet seg opp. Og det er noe annet enn kutt. Vi øker forskningsbudsjettene. Det er veldig viktig forskjell. Rett blikket fremover da. Ja. Nå har det vært et misforhold mellom aktivitet og penger. Hva bør skje i høst?
For det første så er jeg glad for at til slutt Stortinget fikk på plass denne fleksibiliteten som vi pekte på med en gang. Det er jo det vi også varslet i budsjettet før vi gikk av at man burde gjøre. For det vil bety at Forskningsrådet kan ta fra prosjekter som går saktere enn planlagt over til de som går fortere enn planlagt, og så kan man flytte pengene seg imellom. Det andre det er at man må, det er på taget hvordan regjeringen skal alltid kutte på det som vi egentlig skal leve av i fremtiden. Ikke sant? Der varsler man at det ikke kommer noe mer penger. Men man har veldig god råd på andre ting som handler om administrasjon eller å dele opp fylkeskommuner og gjøre sånne ting. Og jeg synes det er problematisk. Nå får vi se hva regjeringen kommer med i budsjettet. Men å kutte i forskning nå, det vil være veldig dumt. Borten må kort til slutt på dette. Det er veldig morsomt at Henrik Asheim definerer kutt som har varslet at det ikke kommer en stor ekstra pengepott. Altså, faktum er at i motsetning til Asheim så har jeg ikke foreslått kutt i bevilgningene til forskning. Har også tvert imot varslet at bevilgningene kommer til å ligge på et vedvarende høyt og stabilt nivå fremover. Ok, vi får se på dette når statsbudsjettet ditt kommer, tenker jeg, og så går vi videre til neste tema. Vi har jo lagt fram et statsbudsjett og et revidert, og det er ikke kuttet nå der. Det skal komme etter. Når debatten her er ferdig, så reiser nemlig Ola Borten Moe til Nesna på Helgelandskysten for å være med på åpninga på studiestaden der, som ble nedlagt av Nord Universitet, men som jo da Senterpartiet i regjering berga. Der kan en utdanne seg til barnehagelærer eller lærer, men mange plasser står tomme. Det er 100 planlagte studieplasser. Barnehagelærerutdanningen har fått like mange studenter som plasser, men bare halvparten av de 70 plassene på lærerutdanningen blir fylt. Hva forteller deg, taler deg, Henrik Asheim? Nei, først må jeg si at jeg beklager det, fordi selv om vi var uenige om hvordan man skulle styre dette, så når regjeringen prioriterer såpass mye penger til en utdanningsinstitusjon på Nesna, så håper man jo at det skal lykkes, at det skal komme mange studenter. Men det bekrefter egentlig to ting. Det ene er at da Nord Universitet valgte å legge ned dette lærestedet, så var det jo nettopp på grunn av lave søkertall. Og de prioriterte de pengene for eksempel til campus i Mo i Rana, hvor de bygget opp sitt fagmiljø. Dette er jo noe som institusjonene selv har bestemt, og når man da ser at politikere går inn og sier nei, vi liker ikke det, skal ha institusjoner eller lærestedet akkurat der, skal bevilge penger, vi skal subsidiere studentboliger, så betyr ikke det nødvendigvis at det er der studentene søker seg til, fordi de kanskje trenger et større fagmiljø eller ønsker noe annet da. Så det å gå inn politisk og skulle overstyre hva studentene ønsker, det viser seg ikke virke, fordi studentene søker seg jo ikke til det i så stor grad man skal ønske. Må regjeringen løyve 60 millioner ekstra til Nord Universitet for å få Nesna opp og stå igjen. Hvorfor er det verdt det? Ja, så la meg først si at hvis analysen er at det politisk ikke nytter å påvirke universitetene sin aktivitet i Norge, så har man en forståelse av norsk historie som jeg synes er veldig rar. Det finnes knapt et lærested i Norge, sannsynligvis ingen lærested i Norge, som ikke er et resultat av politiske vedtak, og i mange tilfeller har politisk kamp. Men spørsmålet her er jo når halvparten, av, 1811, så halvparten, politikk, når halvparten av lærere og det samme i Tromsø i 68. Står tomme, Borten Moe, hva viser det? Ja. Og så er det sånn, programleder, hvis jeg får lov, så sliter vi spesielt i Nord-Norge på lærerutdanningene med å få nok lærerstudenter. Så de tallene som du refererer til for Nesna, de er ikke særegen for Nesna. Du vil finne igjen lignende tall, og kanskje til og med verre, både i Bodø og i Alta, for eksempel. Det er jo ikke et argument for at vi skal slutte å utdanne lærere i Nord-Norge, altså snarere tvert imot. Så må jo vi snakke opp lærerutdanningene spesielt i nord, fordi at lærerdekningen her er lavere, betydelig lavere enn i resten av landet. Så vi trenger lærerutdanninger som når folk der de bor. Vi trenger å nå, tror jeg, andre grupper. Folk som kan ta studier ved siden av at man jobber og har en familie som man skal håndtere. Da må det ha fleksible tilbud. Det er det på Nesna. Så jeg tror at det her egentlig bare for det første en start, og for det andre er en inspirasjon til at vi er nødt til å fortsette denne helt avgjørende viktige jobben for å sikre lærere i Nord-Norge. Når vi er i en region av seg med lærermangel og store avstander, kan ikke noen tittall lokalt forankret studenter faktisk være verdt ganske mye for det samfunnet? Jo, det kan det selvfølgelig være, men samtidig så er det slik at vi skal bruke ressursene på å sørge for å få flest mulig til å velge å utdanne seg. Vi skal bygge opp de fagmiljøene vi trenger. Her har man vært mer opptatt av akkurat hvor lærestedet ligger, enn om hva studentene ønsker, hvordan man bygger opp det fagmiljøet, og det er jeg kritisk til. Det er ingen som er mot desentraliserte utdanninger, det er ingen som er mot fleksible. Vi har også en svært desentralisert campusstruktur i Norge, men det er veldig viktig at vi prioriterer det som studenter også ønsker, og det som skaper fagmiljøer, og det gjør man ikke her. Her handler det om prestisje. Til slutt, Borten Moe, dersom søkertallet er som dette neste år, er det da drivverdig?
Nei, som jeg sa, altså, dessverre så er det sånn at de her tallene ikke er særegen for Nesna. Det er ikke et argument for å legge ned lærerutdanningene på de her stedene, og så snarere tvert imot. Vi vet at behovet kommer til å gå opp fremover, og vi har jo ikke noe annet valg enn å sørge for at vi har gode lærere over hele Norge. Og så tror jeg også at det, man skal bare reflektere over at det har vært mye usikkerhet rundt Nesna. Takk til deg, Ola Borten Moe. Takk til Henrik Asheim.